Mandal, Gjeløy, Verdal, Voss, så Brunnlandes, og så for første gang en landslei nord i Norge, i midnattssolens og spenningens land. Alt i 1940 ville speiderne vært der, men krigen kom og rammet også Bodø. Av ruiner har det siden reist seg en driftig og vakker by. Nordlandsbanen går dit, vet vi. Og statsbanen og speiderne gikk sammen om Norges historiens største jernbanetransport av så mange, så langt. Polarsirkelen krysses. Seks ekstra tog over strekningen Oslo-Bodø gynget og rullet 5000 glade gutter mot reisens mål. Og en splinter ny speiderstasjon står klar til å ta imot dem. Tomhente kom de ikke. Det kom 1000 ben med tonnevis av slikt som gutter trenger til en ukes tid i felt, sånn som telt. Hver patrulje trenger 2 for å huse denne gutteklikken, som er årsak og virkning i all speiding. Et hus ved hver busk og en frimanns bål, 2 nøkkelpunkter i friluftslivet. I gressbakken ved Bodø skulle ildstedet ikke være en avsvidd flekk, men en grube i gresset, klar til å forsvinne og dekkes til når patruljen forsvant for godt. Bodøs tvillingby, i dunlerret og nylon, reist av og for 6000 tenåringer. Åpningsdag med gutten i sentrum og speiderprolog. Fylkesmannen i Nordland, Bue Fjermeros, bød speiderne velkommen til det historiske og det moderne Hålogaland. Og speidersjefen Bernhard Müller ga startsignalet til den største speiderleir i verden, nord for Polarsirkelen. Dag. Sola opp klokka 3.51, og guttene ikke langt etter. En frisk morgenvask, og i gang med dagens bravader. Frokost, havregrøt, knekkebrød, pålegg og melk. Havregrøt, ja. Hvem husker ikke den? Og sine første forsøk som kokk, med speiderguttboka til hjelp. En sulten og kritisk flokk skal felle dommen. En trenger som regel ikke true maten i speidere. 23.400 gode norske brød ble borte. Hver dag har sin høytidsstund når morgenstell er unnagjort. Patrulje, tropp og rovelag trimmer uniformen og stiller til honnør for vårt trefargede flagg.
En speiderleir med stil og sveis, det er mottoet, og det skal ikke skje på slum. Leirplass, telt og guttene selv må tåle en rask inspeksjon. Altid berett, ja vel, men ikke alt på ett sted. Romfart er leirens ramme og idé, og i underleirene Mercury, Gemini, Apollo, Vostok, Lunik og Sputnik skyter som boler til værs for den tidsalder som hører nåtidens gutter til. Hvem vil ikke lære noe nytt? På idébørsen bytter vi kunnskaper og kommer klokere tilbake. Her er sjansen til å få ekspertopplæring i hobbies og naturkunnskap av alle slag, og i ganske unyttige, men avgjort festlige ferdigheter, som tausjonglørenes cowboykunster. Brannvern og brannslukking derimot er midt i blinken av en speiders beredskap. Brobygging med skikkelig surringsteknikk er ferdigheter som trenges oftere enn man tror. Og se om man ikke fluksens konstruerer et tårn som standplass for virkelig krevende livlinekast. Sånt kan bli alvor om ulykken er ute. Idébørsen var en av de 10 aktiviteter som en kunne velge blant for å oppnå landsleiermedaljen. Idrett var en annen. Lengste distanse, 60 meter. Vilje til å få i stand moro talte også med. Mest krevende var det kanskje å skaffe seg medaljepoeng ved å gjennomføre forhindringsløpet. 450 patruljer stilte til start i denne robuste leken, som fremfor alt krevde fart, smidighet og flaks av den enkelte gutt. Livet kan ofte gi deg en dukkert, men bedre klissvåt enn knekket. Veien mot målet er aldri vannrett og snorrett. Den får kravle den som kan, og våge sprang av og til. Det er små tak, godt grep og sikkert feste som bringer en til topps. Der oppe kan det være smått om plassen, og som regel ikke lang vei ned igjen. Det er vel og bra å være flere i flokk, men likevel er det den enkelte det kommer an på. Ingenting er umulig. Det kan bare ta litt lengre tid. Den siste stubben kan være lang nok, eller i alle fall trang nok. Kameler kommer ikke igjennom. Men tørst kan det nå bli likevel. Det hadde man regnet med i Bodø-leiren. Og i leirens shoppingsenter ble det servert både is og brus mot en liten drikkeskilling. I krambodene på torget fantes også kort og frimerker til den obligatoriske rapporten hjem. Naturligvis kunne en ringe, men et brev er billigere og bedre, og ble dessuten belønnet med et aktivitetspoeng for landsleiermedaljen. Å bli syk eller såret telte imidlertid ikke med, og derfor var det ytterst få som ble det. Thank you.
Etter den livlige virksomheten i arbeidsøktene gjorde jo maven igjen krav på sitt, og leirens intendantur arbeidet med store tall. I matutdelingstidene ble det håndtert et par kilometer pølser, spannevis med kjøtt og fiskekaker, 6 tonn margarin, 13 tonn poteter og 45 000 liter melk, foruten et passelig grossistlager av all slags pålegg, supper, salt og sukker. Middagsfreden senker seg over leiren. Det putrer over 1000 bål, det røres og svis, det ryker og dufter til både øyne og tenner løper i vann. Og i middagssol eller skygge lar man både kokken og hans produkter få sin bekomst. Mens noen ennå har plikter å ta vare på, kan de fleste synke maten med en siesta-strekk og tenke på nye bedrifter. Det trenger ikke være noen hemmelighet at speiderne var blant pionerene i orienteringssporten. Dagens løype med kart og kompass lokket hele 170 patruljer ut i skog og mark. Kart og terreng var vel uvant for de fleste, men flaggtreff ble det likevel. Stempling ved mål, og et nytt aktivitetspoeng sikret. Otrene var ikke sene om å gå i vannet i sin lokale swimmingpool, mens elgene foretrakk å få det hele litt mer fra oven. Den muntre kappestrid i leir og løype skulle ha sin belønning, overrakt av speidersjefen og den legendariske oberst Wilson. Troféer i landspatruljekonkurransen og i leirkonkurransen stil og sveis. Og ikke å forglemme landsleirmedaljen som belønning for prestasjoner i minst 5 av de 10 grupper aktiviteter som leiren bød på. Den har han ærlig fortjent. Og så opp og ut på travetur. Den store opplevelsen for landsleirdeltakere gjennom alle år er patruljehaiken. 9 forskjellige haikeområder var plukket ut i Bodin og Salten-området. Noen lette, noen krevende, men alle et fantastisk møte med den eventyrlige nordnorske naturen for 750 patruljer. Myr og mo, skog og knaus, villmark for foten hvor en vender seg hen. Snart vide utsyn over fjell og vann, snart forfriskende idyller like innpå en. Det er bare å gi seg over og bli ett med naturen. Pakningen skal ikke være tyngre enn at den er bra å bære, men likevel rommer det som trengs til en ferd i det fri. Teltet kan like gjerne bli hjemme, så er en litt mer nøye med å finne en lun plass til natteleir under åpen himmel. Noen er morgenfriske, og andre kan bli det. Orientering, kartskisser og naturstudier hører med til gjøremålene på en haik. Noen har en egen evne til å stikke hodet borti alt. Det forunderlige naturfenomenet når tidevannet virvler gjennom saltstraumen med Bodø vil også lenge bli husket. Søndagen fikk alle aktiviteter hvile. Og Logalandsbispen kom på visitas til den nye luftige byen i bispedømmet. Det var friluftsgudstjeneste på samlingsplassen, og biskop H.E. Wisløff prekte. Og så kveld etter kveld samling ved leirbålet. Langt om lenge, og likevel alt for snart, var landsleiren i Bodø forbi.